rangsjef Svein Hermansen. Du står godt utstyrt til et rangski, altså. Ja, nå har jeg tatt fram de skiene som jeg har gjort mye suksess med opp gjennom livet. Fordi at vi skal nå på nytt arrangere et gateskirenn i Kvinnestad sentrum. Med samme suksess som vi hadde i fjor. Ja, og været ser det greit ut. Ja, det ser veldig bra ut, og i år skal vi gå litt lengre med det skirennet. Vi skal ha den tradisjonen som vi hadde i fjor med at vi skal ha et barneskirenn. Men i tillegg til det så skal vi også ha eliteskiløpere med oss denne gangen her. Vi får altså besøk fra løpere fra skilandslaget som kommer her for å stille opp i et gateskirenn i Kvinnestad. Du verden. I fjor hadde det veldig mye unger med. I fjor hadde vi godt over 100 unger, og det skal vi også ha i år. Men vi skal liksom gå litt videre og få med oss eliteskiløpere i tillegg. Ja, betyr det at voksne også er velkommen til å Voksne er velkommen. Vi skal ha fire klasser i årets skirenn. Et for unger, altså de barn mellom 0 og 13 år. Så skal vi ha et utfordrerskirenn. Det vil si at vi kan tenke oss det at noen alltid har ønsket om å utfordre noen. Utfordre naboen kanskje, utfordre sjefen kanskje. Kanskje du har en kompis som du har lyst til å slå denne gangen. Og så utfordrer du han, slik at vi har da et utfordret skirenn, hvor alle kan få lov til å utfordre sin, som de ønsker nå å ta og slå litt. Og skilandslaget, hvilken rolle har de? Skilandslaget kommer at vi skal ha en åpen klasse. Det betyr at vi har fått påmelding og fått beskjed om at det vil komme 2 til 3 løpere fra sprintlandslaget for oss å stille opp her i Kvinnesdal. Og da skal vi lage først en prolog. Slik at alle kan være med på å øve seg og prøve seg mot disse store guttene. Så har vi en prolog, og de 8 beste de går da til 2 semifinaler. Og så blir det da 4 stykker som går i en finale. Men snøen da? Snøen, den henter vi i fjellet, hvis ikke det er snø i gatene. Sånn som vi gjorde i fjor. Og løypa, hvor lang blir den? Løypa er vi litt usikre på da, men den blir jo slik at hun skal gå noen runder rundt her i sentrum. Og kanskje vi lager over broa og tilbake igjen. Da kreves det en del snø. Det kreves en del snø, ja, men det er nok av snø bare vi kommer til den. Er det god matstasjon underveis? Ikke på denne, dette var sprintløypet da, men vi kommer til å ha matstasjoner for de som skal kikke og se, ja. Men så kom vi også da, vi tenkte i år at vi skulle avslutte hele arrangementet med en stafett. Det vi kom til å utfordre de enkelte kommunestyrene i disse listerkommunene, hvor de stiller nå med 4 politikere til en politikerstafett, og så skal vi se hvem som har det beste laget av kommunene. Ja, men hva har Kvinnestad Sparebank med skirenn å gjøre? Kvinnestad Sparebank har ikke så veldig mye med skirenn å gjøre, men vi har lyst til å ønske å bidra til at noe skjer i lokalsamfunnet. Kvinnestad kommune, der skjer det veldig mye på tida med et nytt påbygg på kulturhuset, de holder på med reguleringsplan for sentrum her, og vi har nå lyst til også å være med på å bidra til at det skjer noe i Kvinnestad sentrum. Og skiløpet skal være? Skirennet skal være den 25. februar, lørdag den 25. februar. Klokken? Ja, vi starter sannsynligvis med barna rundt 10-11 tida, og så vil vi da fortsette utover dagen, og så vil da Handelsstandshuset vil da ha langåpent. Er det sånn at du må melde deg på forhånd? Her må noen melde seg på forhånd, og noen kan bare møte opp. Akkurat. Ja. Og hvilken klasse stiller banksjefen? Banksjefen han kommer nok til å stille i utfordrerklassen. Utifra når du ser på utstyret, så kommer jeg til å utfordre flere på René. Og så må jeg utfordre de som har egne smøreteam. For Handelshuset som står her, da, de har jo eget smøreteam. Jeg tenker det får bruke meg av de også. De er ikke smørefrie, de skier dine. De er ikke smørefrie, men det som jeg gjorde feil i fjor var at jeg stilte med smørefrie. Akkurat. Så det blir helt andre boller i år. Det blir helt noe annet. I år blir det skikkelig konkurranse.